Ja, gratulerer med seier da. Det ble omsider en seier til slutt å kunne semifinale. Ja, tusen takk. Det var deilig. Åh, det er den verste hockeymatchen jeg har vært med på, så det var deilig at den satt til slutt. Ja. Du skåret tidlig der sånn. Hva tenkte du når du skåret så tidlig? Nei, jeg tenkte at vi skulle fortsette å kjøre på, men Storhamar kjempet hardt og bra mot oss, så vi fikk det vanskelig. Vi gjorde det. Det var uavgjort etter full tid. Slapp inn en mål på slutten der, eller det var vel en del tilbundet igjen. Men ja, hva tenkte du når det, på en måte, det var så jevnt? Ja, men det er jo stor kontrast med kampen i går. Ja, vi faller litt ned i dag, absolutt. Og Storhamar kjempebra, har godt spill som vi ikke klarer å ødelegge, så til tider så... All ære, de har kommet virkelig godt den sesongen her, utover sesongen, så de har kjempet bra, men det er klart... Nei, vi slet litt med egne passninger og personlige feil, så da blir det hardt å vinne hockeymatcher. Jeg har sett hockey i over 20 år, men som aldri opplevde at jeg ble spilt sønnen etter at jeg tatt med straffeslag. Hva synes du om det formatet som er her? Nei, ikke helt optimalt. Absolutt ikke. Så blir det jo ikke akkurat, man har ikke hjemmebanefordel heller. Selv om man kommer øverst på, eller mer høyere opp på tabellen enn dem. Så vi er vel ikke helt fornøyde med oppsettet, eller nei. Det kunne vært gjort annerledes. Det burde kanskje vært en kamp til? Ja, vi spiller jo 3 kamper i serien, så vi kunne absolutt gjort det i sluttspillet også. Men nok om det, semifinalen, ikke sånn blir det på dere, og dere skal møte Hasløren, sånn som jeg ser det. Hva tenker du om det? Nei, vi skal kjøre på. Vi har kjempehardt mot dem. De har vært hakket vassere, men vi kommer nå i sluttspillet. Ja, erfaren hockeyspiller, snakker jeg med, 39 år gamle Marte da, Østerås, ja. Hockeyfamilie. Det ble tap. Bittert ble det kanskje, når dere vant egentlig? Ja, altså 1-1 i kamper er vi jo fornøyde med da. Så kjempet vi til siste slutt i hvert fall. Det var en fair kamp, så... Det kunne gå begge veier, men det er bittert, ja. Men dere er jo nykommere i år, og så synes dere det er klart dere den sesongen som har vært? Altså, det har jo vært litt ustabilt, da. Vi har jo tapt mye noen kamper, og så har vi spilt bra noen kamper, og vi har jo poeng mot nesten alle lag i serien utenom Stavanger, så det er vi fornøyde med, da. Det er en bra start, tenker jeg. Det er noe å bygge på til neste sesong? Absolutt. Så har vi mange bra spillere som kommer nedenifra også. På de yngre lagene, så med et par år på beina, så blir det nok bra, får vi håpe. Og du holder ut du også?
Ja, så lenge formen er der og knærne holder, så. Jeg har det der, så jeg må bare justere opp sånn. Den tar det. Ja, men det er bra. Og så tenker jeg at sesongen er over. Blir det litt sånn der tomt? Altså, når sesongen begynner å nærme seg slutten, så er man jo ganske godt fornøyd, da. Men vi ville jo, hadde jo et ønske om å komme videre i sluttspillet. Men ja, vi har spilt så godt vi kan i dag, i hvert fall. Så tar vi på det formatet som er her. Hva tenker du om det? At man spiller igjen eller kamper, og også må man spille ny i søden? Etter å bonde snakkene, er det litt sånn merkelig opplegg? Altså, det var litt forvirrende. Jeg tror jeg hadde misforstått litt, så ja. Men det var jo greit for så vidt det. Begge lagene er jo like slitne, så det blir jo liksom ikke noen fordel for noen lag, da. Nei. Det burde kanskje vært en kamp til en dag? Ja, det kunne jo ha vært. Ja. Men det er vel ikke så lett å få gjort noe med det. Når det er mye sluttspill og sånn i haller, da, så er det vanskelig å få istid, og plutselig så må de liksom ombramme kamper og sånn, så det er vel en grei løsning å gjøre det på, kanskje. Ja, men det er bra. Helt til slutt, det er snakk om en elitesatsing her på Hamar. Hva vet du om det? Nei, jeg vet jo at vi er i dialog da, med elite, og vi har jo yngres avdeling som satser på oss da. Vi er jo det seniorlag de har. Så jeg håper at vi kommer liksom fram til en god plan som gjør at jentene blir tatt vare på. Og at det rekrutteres, og at det blir satset på da, for en mulighet til å bli gode i klubben. Ja, for det har jo vært litt sånn samtaler her oppe med forhold til Istid, Storhamar, Ishall, Konta, CCAP og så videre. Hvilke garderobe dere har. Er det noe som påvirker hverdagen deres? Nei, ikke noe sånn som vi har tenkt sånn veldig mye på, kanskje. Men ja, vi gjør jo så godt vi kan, så må man gjøre det beste ut av det. Og istider, det er mange som skal ha istid, så man må liksom dele litt på det også. Så håper jeg det blir en isflate til etter hvert. Det hadde gjort det enklere for alle, tror jeg.